ser vi her nå at det betyr at vi skal ha at sannsynligheten for at lower bound av my er mindre eller lik den ekte myen, er mindre eller lik det kallet upper bound til my, er lik 1 minus alfa. Og i vårt tilfelle så er alfa lik 0,05 da, i det vi skal se på tavla. For at 1 minus 0,05, hva blir det? Kjøp dere det når vi setter inn alfaen lik 0,05. Nå, det er bare det vi bestemmer oss for, at vi ønsker å se på at vi er 95% sikkert innenfor. Det er det vi bestemmer oss for. Så valgte vi et aldertall i øvingen, ikke nok, men prinsippet er selvfølgelig det samme. Vi ønsker å finne opp at, at det er 95% sikkerhet at den sanne my for det er den nakne lille, det er den sanne, at den ligger mellom upper bound og lower bound. Hvor stor er sannsynligheten for at den ligger der? Jo, vi bestemmer oss for at den skal være 95%. Hvor stort eller lite blir intervallet da? Og da kommer trikset. Hva var estimatoren? Og da må vi lage estimatorer av dette her. Og da ser vi det at vi skal gjøre litt raske steg på tavla, og vi skal gjøre det her litt sammen i øvingstimen etterpå, selv om det føles at det går litt fort, og en del steg skal vi hoppe over, men det er viktig at vi skal se bare de prinsipielle stegene, for det er algebraen rundt det her, altså matematikken rundt det her, det er ikke sånn vi kommer til å bli detaljert spurt om i en del sammenhenger, men vi skal prøve å gjøre det sammen. Da ser vi her, my. Jo, men da tar vi estimatoren for den her, og sier at ok, og tar bort den, og sier at vi prøver å finne, hadde en estimator for den der, så var my hatt. Jo, men estimatoren for my hatt, en som husker hva det var? Yes! Y bar. For at estimatoren, forslaget til estimator var y bar, og da setter vi inn den, her nå, y bar. Setter vi inn den for y bar. Ok, men så går vi tilbake hit nå. Hva var det vi antok? At gjennomsnittet, at y'en her nå, og da blir også gjennomsnittet det. Hva slags fordeling er gjennomsnittet utstyrt med? Normalfordeling, ja. Y'en er normalfordelt. Og for å løse en normalfordelingsoppgave, når vi vet svaret, ja, da må vi gå fra y-verden og til hvilken verden? Z-verden, ja. Fordi at da er det tabelloppslag, for vi kjenner ikke hva den her er i y-verden, sannsynligheten av tabelloppslag, for da må vi gjøre et integral. Men hvis vi går til z-verden, så har vi at noen har regnet integraler for oss, og vi kan bare gjøre tabelloppslag. Derfor så ønsker vi å gå til z-verden. Derfor så standardiserer vi. Derfor så standardiserer vi. Ja, men da gjør vi det da. Da skal jeg gjøre det sånn som dette her. Da ser vi, det blir litt mye skriving på tavla nå, men det får vi bare tåle litt av. For da ser vi P av. Og så gjør vi sånn. Y bar, sånn. Og sånn. Og sånn. Eller 1 minus alfa, som er 0,95 da. Greit. Og så tar jeg bare lower bound. Og nå skriver ikke alle disse indeksene her, bare for å gjøre det litt enkelt for meg selv. Ok, kanskje bare gjør det da, sånn. Og så upper bound. Ok. Så nå har jeg bare skrevet opp det samme to ganger. Er det noen som husker hvordan vi går fra en dag så husker vi hvordan vi går fra y-verden til z-verden. Hva var første steg? Du må skvise den. Det var ikke steg nummer to?
Riktig. Vi flytter grafen til y-aksen, slik at den kommer til akkurat på y-aksen. Og da trekker vi fra her nå, minus e av y her, e av y bar, for når det står y bar der, det er det som bestemmer hva som står der. Ja, men da må vi trekke på andre siden her, e av y bar. Og så må vi trekke fra e av y bar her. Da har vi gjort forflytninger. Og flyttet den. Det var ene steg. Og så kommer steg nummer to som var skvising. Hva betyr det matematisk? Skvising? Riktig, standard til hva for noe? Yes. For det er y-bar som bestemmer hva. Det er det som står her som bestemmer hva vi skal dele på. Det blir sigma her av y-bar. Og så må vi gjøre det på begge sidene, eller alle sidene her nå. Sigma av y-bar. Bra. Da har vi kommet så langt. Ok. Da tar vi og kaller den karen her. Skal vi se om vi har en figur. Så da ser du at vi skal ha at det arealet der er 95%. Kjøper dere det? At vi har bestemt oss for at sannsynligheten for at du ligger innenfor her skal være 0,95. Det var det vi bestemte oss for. Fordi at vi har 1 minus alfa, altså 0,95. Så det betyr at intervallet vi skal finne, som er her, lower bound i Z-verden, og upper bound i Z-verden, vi skal prøve å finne disse der nå. Og da ser vi at den her i Z-verden, den kaller vi da, må jeg ha mer plass, og da må jeg viske litt, så da må vi ta en liten minipause fra nå. Er dere enige at det der er 95%? Vi ble enige om at vi skal finne intervallet, så vi må finne lower bound og upper bound. Men det betyr at det arealet der, som vi nå kaller her nå, altså dette arealet, hvor stort er det arealet der? Hvis vi vil ha tall. Er det noen som skjønner hvor stort tallet der må være? Dette. Dette intervallet her, hvor stort må det være? Vi vil ha tall. Ja. 2,5%, ja. Så det blå der må være 2,5. Det skal være et punkt om der. Prosent. Og da har vi neste spørsmål. Skal vi ta den da? Rosa er bra. Hva er det arealet der? Jeg vil også ha tall. Rosa arealet. Ja. Det er også 2,5. Fordi at vi ser at normalfordelingen er symmetrisk. Den er lik. Ja, men da ser vi at 2,5 pluss 2,5 er 5, pluss 95 blir 100. Så du ser det liksom alfa halve på begge sider. Så hvis vi kaller den karen her, for nedre kvartil i Z-verden, så kaller vi den der alfa halve, som i vårt tilfelle er da den her, ser vi her nå, alfa halve, den er jo 0,025, som er minus 1,35, for vi ser at det er jo negativt, for det er jo på venstre side av y-aksen. Så da er det negativt. Da er denne her minus 1,95. Men vi kaller den bare z-halve, og så kaller vi den her. Den kaller vi bare øvre grense med 1 minus alfa halve. Kjøper dere den? Bra. Og da er vi faktisk nesten i mål, for da kan vi skrive opp igjen det her, og skrive det veldig kort. Da får vi sannsynligheten for at vi har z alfa halve er mindre enn eller lik variabelen z, så vi kan kalle den her da. Hva skal vi kalle den her? Jeg sa forslag. Hva skal vi kalle den variabelen her? Hva skal vi kalle den variabelen her i z-verden? G av z? Nei, ikke bare den der, for det er selve Gauss-integralet. Ikke G av z, men det var nesten. Hva skal vi kalle bare den der isolert sett? Det er bare en z-variabel. Det er bare z. Men hvis den kalles bar, så kaller jeg også den bar. Slik at
med settbar så mener jeg hele det der. Så nå er jeg i settbar-verden. Greit? Så kan vi kalle den bare sett eller settbar om vi vil. Er mindre eller lik, og den øvre grensa, det er 1 minus alfa halve. Og legg merke til det indeksen her nå. Ja, og det skal være lik 1 minus alfa, som i vårt tilfelle er 0,95. Ja, men ok. Nå tar jeg å begynne å sette inn. Og kanskje egentlig ikke nødvendig å bruke den setten her, da, men vi gjorde den allerede nå. Greit, og nå begynner jeg å sette inn. Sett alfa halve er mindre eller lik. Ok. Y-bar er Y-bar, men hva er den karen der E av Y-bar? Hva er E av Y-bar? Hva er forventninger til gjennomsnittet? Det er bare mye, ja. Det er helt rett. Så den der er bare mye. Fordi at den her antok vi forventningsrett. Så det betyr at den der er jo da mye bar minus mye delt på. Sett 1 minus alfa halve er litt 1 minus alfa. Og så skal vi dele på. Standardavviket til gjennomsnittet. Er dere som husker hva det var? Variansen til my hat og variansen til y den der, så var sigma i andre del på n. Det regner vi ut tidligere. Og når vi tar standardavviket da, hva blir det? Da tar vi kvadratrot av det, hvis dere husker det. Tar vi kvadratrot. Altså vi tar kvadratrot av den karen der i rosa, kvadratrot av den der, og så tar vi kvadratrot av den der. Og da får vi, når vi får denne, da får vi sigma. Og hva kvadratrot av den der? Den er sigma delt på kvadratrot av den. Og da får vi den her. Så, med andre ord, denne karen her, standardavviket til gjennomsnittet, er sigma delt på kvadratrot av n. Ja. Der. Ja, bra, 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 bra. Sånn, tusen takk. Kanonbra. Og nå tar vi å løse med hensyn på mye alene. Og den algebraen der, så den røde der er det vi skal finne. Det er den røde vi skal finne. Får vi se hva det skjer her nå. Den røde der vi skal finne. Kanskje han kan den rosa. Og da ser vi at, ok, men da tar vi bare y'en på andre siden der. Og så tar vi også og ganger med kvadratrota, gjør vi litt algebra, og det har jeg ikke tenkt å gjøre her. Da bare algebra, og det steget der skal vi slippe å gjøre, men nå må vi flytte over på høyre, venstre og siden og sånn. Altså, det vi gjør, vi flytter den over dit, og den over dit, og så ganger vi med minus 1, for å få minusen, og da må vi bytte fortegn og sånne ting, og det skal vi ikke gjøre her nå. Og da får vi p av y bar minus av sett 1 minus alfa halve delt på kvadratrot av n ganger sigma er mindre eller lik my, er mindre eller lik y bar minus sett alfa halve delt på kvadratrot av n ganger sigma er lik 1 minus alfa. Hva skal vi kalle den karen her? Er det et forslag hva vi skal kalle den karen her? Et navn. Ja? Lower bound. Lower bound. For det myen vi har lower bound for,
når vi har n antall forsøk. Og så må noen andre enn du skal få lov å svare på først følgende ting. Hva skal vi kalle den karen her? Hva skal vi kalle den karen her? Har du lyst til å svare? Applebaum. Applebaum. Og hva skal stå her da i superskript som det heter? Bare for å ha en notasjon. Hva det Applebaum av? Si det høyt. My. Og hva står det Nilsen der for? Så vet jeg, hva står det Nilsen der for? Vi har 100 forsøk, 100 pasienter. Så med andre ord, konfidensintervall. Med andre ord, konfidensintervallet er... Og så ser vi da at jo, men den der, den er ukjent. Også den der er jo ukjent, for vi sa jo det. Og nå har jeg dessverre visket ut da, at sigmaen var ukjent og myen var ukjent. Men da bare bytter vi ut den her med det forslaget vi har, nemlig SY. Og så bytter vi ut den der. Det ser du at det vi skriver her nå, på side... skal vi se, der ja. På side 329, kan alle slå opp der, 329. Hva skal vi bytte den der med da? Også den der med SY. Da får vi konfidensintervall. Bare skriver vi det opp, sånn som det her. Intervall, altså lower bound, n my, comma upper bound, n my, er lik. Og så blir det et litt stort uttrykk da, dessverre. Det må vi bare leve med. Y bar minus Z1 minus alfa halve delt på kvadratrot av N gange S Y komma Y bar minus Z1 minus alfa Z minus alfa halve kvadratrot av N gange S Y. Da er vi i mål. Da er vi i mål. Det er litt stort og stygt uttrykket der, men som sagt, vi har tenkt å bare gjøre dette her i øving 6 i prinsipp. Vi skal ikke gjøre all den algebraen her nå. Vi slipper å gjøre alt dette her, for der bare bruker vi det som står i kompendiet. Ja. Kommer det på eksamen? Ja, men hvor stor sannsynlighet skal vi si da, innenfor et visst konfidensintervall? Ikke i den form som det er her. Vi kommer helt sikkert til å få en konfidensintervall på eksamen, ja. Men ikke i den form som er her. Men det betyr at hvis vi presser oss gjennom øvinga, så kommer vi til å greie det på eksamenet. Så la oss bare fullføre dette her før vi begynner å tenke på eksamen. Så da har vi funnet uttrykket, og nå kan vi gjøre realiseringen av det. For da ser vi det som står her. Regn ut realiseringen av konfidensintervallet basert på tabellen ditt og datt. Og nå gjør vi det her nå da, i vårt tilfelle. Så gjør vi tabelloppslaget. Og da finner vi at den karen der, skal vi se, nå skal vi bare viske ut. Da tar jeg en minipause. Vi må bare ha en liten minipause fra nå, så vi får viske ut. Det var et spørsmål som vi fikk akkurat i minipause, som var så bra at vi ville ha det på video. Han spør, hvordan kommer vi derifra til dit? Jo, jeg sier bare at det her er upper bound, eller lower bound. Og det her er upper bound. Og da sier jeg bare at intervallet da er bare nedre, komma, øvre. For det er sånn vi skriver et intervall. Vi skriver et intervall som nedre, komma, øvre. Øvre. Det betyr at hvis for eksempel intervallet er 2,3, komma, 2,8, det er et eksempel da, så betyr det at nedre intervall er 2,3, og øvre grense er 2,8. Øvre grense, nedre grense, og intervallet, den virkelige verdien, ligger et sted mellom her. Derfor sier jeg at dette er jo lower bound, så da er det nedre grenseintervallet. Dette er upper bound, da
Da blir det øvre grenseintervallet, så det korte svaret er, det er bare en måte å skrive det på. Med 2,3, 2,8, så mener jeg at da ligger det et sted mellom der et sted. Nederste tallet, øverste tallet. Et eller annet sted mellom. Da tar vi minipause en gang til. Da skriver vi opp konfidensintervallet. Det er lower bound, upper bound, for my med n antall forsøk. I dette tilfellet n antall pasienter. Det fant vi ut var lik i et matematisk uttrykk. Så var det gjennomsnittet minus et eller annet. Ser dere det, hvordan det er bygd opp? Og gjennomsnittet også minus noe, men her får vi minus minus, og det blir pluss da, det skal komme snart tilbake til. Så ser dere det som gjennomsnittet minus pluss et eller annet, blir det her totalt sett da, skal vi vite. Og gjennomsnittet minus et eller annet. Så da får vi her, som vi skrev opp i stad, kvartilen 1 minus alfa halve delt på kvadratrot av n, ganger sy, komma, y var minus, z kvartilen alfa halve kvadratrot av n, ganger sy, sånn som det her. Og så skal vi ta realiseringen.